Halla folkens, navnet Tommy Boy, og velkommen tilbake til FIFA 15. Og vi skal spille turneringsmodus med Odd Grenland, og i forrige kamp spilte vi mot Stabæk, tror jeg. Den vant vi 4-0. Det var hjemmekamp, og nå skal vi spille borte mot Lillestrøm. Det er ganske lenge siden jeg har spilt det her nå, så jeg må bare kikke litt på... skal vi se... Litt på lagoppstillingen, hvor er det jeg ser det? Det er så lenge siden jeg har spilt det der. 4-5-1, ok. Ocean og Jonsen på toppen. Halvorsen på venstre, Nordkvelde på høyre. Samuelsen, Jensen. Jeg tror det er ganske greit. Spill kamp. Ganske lenge siden jeg har spilt det nå, så jeg håper jeg klarer det. Ok, da er kampen i gang. Det hadde ikke vært så veldig gøy. Åh, nice! Sender ballen der, og så tar han der, ja. Og så imellom. Åh, løp, kom igjen! Shit, nei! Åh! Er ikke det straffe? What the fuck? Han tok ballen, og så reiv meg faen meg ned. Åh, det er bra. Innlegg til deg. Kom igjen! Åh! Fader, ass. Åh, ja vel. Det er straffe, ikke sant? Åh, der er mål! var litt sur der, men det er mål. Var det Ocean som skårte den? Jeg trodde jeg skulle få straffe, jeg skjønner du, men så fikk Ocean ballen og plaffa han i mål, og det er helt... Det er helt dårlig for meg. Nei, jeg vet ikke om det akkurat har vært straffe, men ja, vi fikk mål i hvert fall. Helt ordentlig, ass. Da leder vi 1-0, det er helt nydelig. Fortsett sånn, gutter. Håper at vi kan klare å vinne seriegull, og... Jeg spilte ikke manager mode, for jeg er ikke så veldig god på det, og selge og kjøpe spillere er moro, men du må kunne det litt. Du må ha litt greie på det for å holde på med det, synes jeg. Og det føler jeg ikke at jeg har! Åh! Liten frekken der. Neida, bare løp! Du har fri bane, bare løp! Skyt! Åh, det var nesten! Han løpte faen, det var helt fra forsvaret og opp og nesten skårte. Det er bra gjort, Alvorsen. Grøgård. Kom igjen, vi rekker å få en sjanse til hvis vi kjøper oss. Så kjapper også... Nei vel. Vi var i angrep da, så jeg skjønner ikke hvorfor de stoppet der. Ja, det var pause. Da skal jeg kjapt kikke over om vi trenger å bytte. Ja... Nei, jeg tror vi skal vente litt. Jeg må bytte ut noen. Jeg tror det. Hoi! Å, det er bra. Presse på. Det er bra. Kødder veldig. Hoi! Ah! Er ikke det frispark? Bullshit! Han var på ball, men... Å nei, nå ble han skadet også. Fytt i helvete, altså, dommer. Oi, det er Samuels nå, nei! Fy faen, gi han et kort, for faen. Så ut som han var på ballen, men han... Faen, han skadet jo en av spillere mine, for faen. Jeg har fått han mot... Bytte inn Gashi, da. Ja. Roner spillere han... Se, det er jo farlig spill, det der. Ja, og bytte han inn Gashi, da. Ja, og skjøyte vi den over til dere. Er du fornøyd med det? Stop. Drop beat. Er det en mål? Det er faen en mål! Hva er jeg helt sikker på det for noe? Vi skjøyt ballen over til de, og så løper Jonsen opp og bare tar ballen og plaffer det i mål. Jeg vet ikke om det skulle være fair play eller hva vi prøvde på der. Jeg tror det er normalt liksom når jeg blir skadet, så skyter vi ballen opp til keeperen og så starter jeg de. Men jeg bare løper opp og tar ballen og skyter det i mål liksom. Nei, jeg synes det var helt greit, jeg. Jonsen angrer i hvert fall ikke et sekund på det, i hvert fall. Pokker, jeg har ikke klart skudd. Kan noen hjelpe meg, vær snill? Skyt, bare skyt! Åh, kom igjen da! Sånn, og så opp til han. Der ja. Åh, den er fin! Åh! Åh, kom igjen da! Ja da! Header i mål! Åh nei, det er offside! Åh fy faen, er det mulig offside, kødder du eller? Åh, der ble det offside! Åh, fytt i hel! Bullshit! Oi, vet du hva? Vi bytter igjen noen. Jeg begynte å feire og greier da, så bare... Nei, det er offside! Fikser noen bytter her nå. Folk som begynte å bli slitne, så da bytter jeg ut Frode Jonsen og Nordkvelde med... Skal vi se. Med
to andre spillere her. Jeg husker ikke hva det heter. Fredriksen og... Og en til. Hva er etter affen uke? Det er offside igjen. Åh! Takk Gud for... Hva heter han keeperen igjen da? Ja, det i hvert fall bra gjort keeper. Tror jeg kommer til å blåse ganske kjapt her, så men vi har gjort en dritbra jobb, gutter. Tre... Shit. Åh, slutt å presse da. Dere skal ikke ha et trøstemål. Jeg har sagt og jeg sier det igjen. Dere skal ikke ha det. Dere skal ikke ha noe trøstemål. Det litt vanskelig å forstå. Sånn, ja. 3-0. Nydelig seier. Jeg vet ikke hvor mange seier vi har fått her, ja, i den turneringen der. Vi har fått en uavgjort, og resten har vært seier her, tror jeg. Veldig bra spilt, gutt, der. Skal vi ta en titt på hvem det neste laget vi skal spille mot der? Kampfakta. Rangering, ja, Ocean skårte to... Han skårte vel begge? Nei! Hva? 2-0? Vant vi ikke 3-0, da? Er det jeg som surrer nå? Jeg tror jeg surrer noe jævlig, for der står det 2-0. Å, her, vi vant sikkert bare 2-0. Ja, for det er 3 mål, det ble ikke telt. Å, herregud. Samuelsen havner på sidelinja i rundt 4 uker. Forstuet kne. Å, wow. Fader, ass, ja. Da er han... Ja vel. Neste kamp er mot Vålerenga, folkens.